Hei sånn! Mitt navn er Jonny Bjørnsø, og jeg er utvikler ved Novitec Experience Bergen. Og i dag skal jeg ha en presentasjon titulert for råd, data til maskinlæring, som skal fungere som en introduksjon til preprosessering av data for maskinlæring. Formålet med dette er å gi alle som ser på en forståelse av hva som faktisk kreves av dataen for maskinlæring. Jeg kommer til å gjøre dette ved å forklare de vanligste operasjonene i preprosessering, gi noen eksempler ved å illustrere disse teknikkene ved et brukt bilde av datasettet jeg har funnet. Og fokuset kommer til å være på det teoretiske. Alt jeg viser er lett å gjøre i kode, uansett om du bruker C#, Python, Qualas, Julia, you name it. Mens det som alltid er vanskelig er å vite nøyaktig hva man skal gjøre og kunne teorien bak det. Men før jeg begynner, så må jeg ha en ørliten disclaimer. Dette blir bare en generell gjennomgang. Hvert steg av preprosessering er et stort fagfelt, som gjerne har egne fagpersoner på hvert steg. Jeg må oversimplifisere noe, men jeg håper dere get the gist of it. Maskinlæring og preprosessering er også ofte titulert en kunst. Dette på grunn av at vi har noen generelle regler, men det er 1001 unntak, og alt er basert på hvilken data man har med, hvilken algoritme man skal bruke, og konteksten rundt dette. Så merknad om at alt det sier har en liten asterisk ved seg, men generelt vil stemme. Og med det grunnlag så vil alt det jeg viser kunne brukes med det datasettet jeg viser, vil resultere i gode datasett og vil hjelpe de fleste, spesielt hvis man bruker en auto-AI som Watson eller Azure, til å få gode resultater. Så hvorfor må vi preprosessere dataen? Vi har denne generelle sayingen som er garbage in, garbage out. Har man ikke gjort noe med dataen, så vil man få dårligere resultater. Og det som oftest, hvis man har veldig god data, så trenger man ikke hyperavanserte algoritmer og the cutting edge. De simpleste maskinlæringsalgoritmer vil dermed være bedre enn om man har enorme mengder dårlige data med hyperavanserte algoritmer. Den andre grunnen til at vi må preprosessere er at, som jeg kommer inn på, maskinlæring krever data i et visst spesielt format. Sånn er ofte ikke dataen i virkeligheten. Spesielt i SQL-databaser overalt så er det delt opp i mange ulike underdatabaser som må slå sammen. Det kan være nøstet med flere felt, og det er gjerne i andre typer og formater enn det som støttes. Vi må dermed gjøre en stor arbeid for å få dette inn. Preprosessering er dermed majoriteten av arbeidet med maskinlæring. Jeg liker å sammenligne litt med å være advokat. Vi tenker alltid at fordi når de sitter i rettsak, men det er bare en liten bit av arbeidet deres. Majoriteten av arbeidet deres er å sitte med dokumenter. Og det samme er det med maskinlæring. Man sitter sjeldent med selve algoritmene, og ofte med dataen. Så når man skal begynne, før man helt tatt får hentet ut dataen, så må man stille spørsmålet. Hva er problemet man forsøker å løse? Man kan drive og bare utforske og se etter sammenlignet, men som oftest så vil man gjerne vite konkret hva er det jeg prøver å predikere? Hva er det jeg forsøker å løse? Og rundt dette vil man også gjerne ha en hypotese. Sånn, hvis det for eksempel skal finne ut av trafikken i Bergen, så har man gjerne en hypotese at det avhenger av været, hvilken helligdag det er. Det hjelper allerede til å skjønne det at man bryr seg ikke om surstoffnivået i bunnen av sjøen på dette her. Man har en hypotese på at det ikke relaterer, og data som relaterer. Selvfølgelig, man skal aldri anta at hva slags data som nødvendigvis vil påvirke, men man må begynne allerede å få en liten idé. Det neste steget er gjerne å finne ut hvilken datakilder er tilgjengelig. Og naturligvis så tenker man kanskje i en kommersiell setting at hva slags data de har i databasen, men man kan også begynne å tenke på hva finnes andre steder. Kan jeg knytte hver data inn i dette? Er det andre offentlige datasett? Man kan slå mer sammen. Så har vi denne her, ikke en misforståelse, men litt feil, som er det at de sier i maskinlæring at du må bare ha så mye data som mulig. Bare pøs på med data, så løser alt seg. More is good, but better is better. Og det som menes med dette er at du ønsker å få all data du kan få tak i. Absolutt alt.
men det er ikke det du ønsker å ende opp med. Du ønsker å koke dette ned til kvalitet. Du har lyst til å finne ut hva er det som ikke er verdifullt, hva er det som ikke påvirker, og kun ha nøkkeldataen. Så dermed så trenger man mest mulig til å begynne med, men det er ikke det man ønsker å ende opp med. En annen ting man også prøver når man allerede begynner å sette i gang, er å prøve å identifisere folk med domenekunnskaper. Dette gjelder for eksempel hvis man jobber med oljedata, så vil man gjerne ha noe man kan snakke med som kan olje- og industriteknikk, for det hjelper deg å tolke dataen. Og det samme på litt mer grunnleggende nivå på noens, hvem er det som har ansvar for disse databasene. For det kan være visse strukturer og feilkoder og lignende som kun de kan tolke, som for deg ser helt normalt ut, men som egentlig betyr noe annet. Og jeg vil gjerne ta en liten digresjon i GDPR, for det er noe som er litt viktig å skjønne med maskinlæring. Annotert data og metadata, da tenker jeg på navn på kolonner, spesifikke verdier, som for eksempel å si vi har farger, at det heter gul, grønn og blå. Det er informasjon for oss som gjør at vi kan lese det. Maskinlæring bryr seg kun om variasjoner og abstraktere representasjoner av dette. Det er dermed ingenting i veien for å kryptere data. Så langt informasjon fremdeles eksisterer og kan informasjon og variasjon fremdeles eksisterer og kan resoneres rundt med maskinlæring. Man kan faktisk kryptere dette ganske langt ned, og det finnes egne maskinlæringsalgoritmer som er ment for kryptert data. Jeg kommer ikke til å gå så veldig inn på dette, men jeg ønsker at folk i hvert fall vet at det data skal være lesbart, det er for oss, og det hjelper oss å arbeide enormt. Men det er ikke nødvendig for maskinlæring. Og dere kommer kanskje til å skjønne mot slutten her hvorfor, med tanke på når jeg viser eksempler av hvordan data er representert. Så la oss begynne med starten, datavaskingen. Og det man alltid tenker på før man begynner er aldri anta noe om dataen. Sjekk. Aldri anta at alle verdier er fine. Aldri anta at dette er kun de verdiene jeg vil få. Må også klare over at alt som nevnt tidligere, alt varierer på hvilken metode man bruker. Noen er veldig sensitive til skala, andre bryr seg ikke så mye. Azure, Autoio og IBM kan også gjøre mye av dette arbeidet presiseres. Jeg kommer til å gi en liten heads up når dataen vil være klart for disse, og alt etterpå klarer disse tjenestene å gjøre automatisk, men med mer eller mindre gode resultater. Det har med litt domening for forståelse og sånt som naturligvis ikke tjenesten har som kan føre til feil prosessering av data. Og jeg kommer til å gå gjennom dette her trinnvis, men det er viktig å spesifisere at dette er en iterativ prosess. Man begynner gjerne med å rydde opp i visse verdier, lage nye kolonner, gå tilbake og rydde. Det er veldig fram og tilbake igjen på prosess, men jeg kommer til å ta alt nå steg for steg for steg. Så jeg har et datasett til eksempel i dag. Dette er en brukt bilannonse fra det indiske markedet, fra cardeco.com. Og ligger åpent ute på kaggle.com. Det kommer til å være en link etter en sted i videoen som viser hvor dere kan selv finne dette. Det som er spesielt med denne type, det som gjør at jeg ønsker å bruke denne dataen i dag, er at det er veldig kaotisk data. Som krever de fleste vanlige operasjonene innenfor datavasking og preprosessering for å bli anvendt til maskinlæring. Dette er grunnet til at dette er en web-scraped. Vi har automatisert overhentet det fra nettet. Det er mye som kan gå galt i den prosessen. Vi kan ha duplikater, den kan ha lest feil. Og det er også data som er manuelt ført inn av brukere. Vi gjør feil. Dermed så er det mye feil vi må rette opp i. Og før jeg viser data, så vil jeg først snakke om hvordan data må være formet. Maskinlæring er sentrert rundt matrisemanipulering av en matrise med flat struktur. For å ta et eksempel som dere ser her, så har vi headers, kolonner, som da er features, og vi har rader, entries, som da er individuelle rader med data i hver kolonne. Som dere ser på new price, så har vi en new car med on road price og noe tall. Dette da er nested verdi, det er ikke flat struktur. Denne må vi senere fikse opp i. Hver kolonne må ha en verdi, og hver rad må ha en verdi i en kolonne. Flat struktur. Hver rad er da bygd rundt en ID eller en indeks. ID er ikke brukt i maskinlæring, men en nyttig preprosessering. Og da snakker vi om uavhengige observasjoner.
folk som går inn i en butikk for eksempel, er uavhengig av hverandre. Hvis en går inn og ut av døren, så er ikke det uavhengig observasjon. Hvis man driver med tidsdata, så må man ha faste intervaller på disse punktene. Og det er da regnet som avhengige observasjoner. Så hvis du da nå allerede nå skal drive og hente data fra andre steder, så kan det være veldig nytt å ha en ID, for alt må bygges rundt samme ting. Hvis du for eksempel skal ha data på en som da besøker en butikk, så har du data fra sensoren som kanskje noterer når de kom, høyden på de eller lignende. Men samme ID må da bli brukt for eksempel til hva de handler. Alt må være på samme linje. Du kan ikke ha to filer og prøve å dytte dette separat inn for uten at det kan knyttes til en entitet eller ID da. Så igjen, vi reiterer dere. Headers og ID, veldig nyttig for oss i preprosessering, men det er ikke noe som blir brukt av maskinlæringen når han driver og resonerer. Så dette da, datasettet til eksempel. Vi har over 10 rader, ikke så voldsomt. Det er også over 10 kloner og over 19.000 entries. Her har vi mye forskjellige typer features. Vi har noe merkelig source name og web scrape order. Web scrape order vil da være ID. Vi har linkene kommet fra, vi har navnet på bilen. Vi har en pris, vi har en ny pris, vi har år, seller type, kilometer, masse forskjellig informasjon. Men som dere allerede skjønner, så er dette veldig kaotisk formatert. Dette må ryddes opp i. Så hvor begynner vi? Jeg ville begynt med å først prøve å finne ut av duplikatverdier. På grunn av da vi har drevet med webscraping, så kan det være vi har tatt samme annonse flere ganger. Det er ikke helt nyttig, som sagt. Vi må ha uavhengige observasjoner og unike observasjoner. Det kan også være flere rader. Hvis du driver og slår sammen databaser, så kan det være du har samme data representert to ganger. Det ønsker vi ikke. Og det jeg har gjort i dette datasettet var at jeg tok og søkte på alle i filtrerte dataen basert på om de hadde kom fra samme nettside, web scraper starter. Fordi selv om ID-en kan være unik, så kan det være hvis det er samme annonselink, så er det mest sannsynlig samme annonse twice. Og det var det 150 stykker av. Nå, i andre datasett så kan man ikke alltid være at man har ID, og det kan være at man finner flere entries som er identisk, fordi det er sannsynlig, det er ikke så stor variasjon. Man må da stille seg spørsmålet om er det sannsynlig at disse to egentlig er independent? Da ønsker man å la de være. I denne prosessen har jeg også tatt å fjerne kolonner som ikke er nyttig for maskinlæring. Etter at jeg har tatt og filtrert til ID, så har jeg ikke lenger behov for web scrape order. Jeg kommer ikke til å bruke den mer. Jeg kommer ikke til å ha behov for source name, som da er filnavnet på den. Og heller ikke behov for nettsiden. Det er alt for unik data til at det jeg finner den brukende i denne settingen. Det neste er å da begynne å se litt nærmere på dataen. Hvilken datatype skal hver kolonne være i? Fordi i maskinlæring må hver kolonne være i samme datatype. Hvis du for eksempel har en hel liste med integers og en string, så vil hele kolonnen bli tolket som en string, og det vil tulle med hva slags dataegenskap den har, og hvordan den deres prosesseres. Så vi må sørge for at alle holder riktig type. Vi må også sjekke om det er noen som må splittes, som den tidligere. Vi har denne new pricen som inneholder en new car og en arrange med priser. Dette er nøstet, vi må ha flat struktur, denne må vi splittet. Også se om det kan være feilføringer i dette datasettet, jeg kommer ikke til å gå inn på det senere, men så er det innimellom hvor rader har forskjøvet seg. Jeg tar da og noterer meg ned at her er noen verdier som ikke skal være her, og de må jeg se på senere. Men det aller viktigste er å identifisere egenskapene ved dataen. Om det er nominell, ordinær, diskret eller kontinuerlig. Så hva mener jeg med det? Dataegenskaper i maskinlæring er metainformasjon med dataen, som avgjør veldig hvordan vi kommer til å prosessere, hvordan vi må kode det om for å la maskinlæring resonere rundt dette. Vi begynner med nominell data. Dette er data som ikke kan sammenlignes.
for eksempel farger. Man kan ikke si at rød er dobbelt så mye som grønn, eller at grønn er halvparten så mye som rød. Det er ingen avstand eller orden på dette. Det er bare en kategori. Selvfølgelig, man kan jo alltid representere farger som i RGB, hvor du da har 255 for rød og 0 på de andre. Det er en annen måte å representere farger på, som gjør at det ikke lenger er nominell. Men hvis du bare har en kolonne med strings som sier rød, gul, blå, vel, da er det nominell data, og vi må behandle den kategorisk. Strings er så å si alltid nominell, men vær obs på at noen ganger kan integers være nominell. Det kan være i et datasett at farger er representert ved 1, 2, 3, 4, 5. Vær klar på dette. Ordinær data. Det er data som kan lagres i et hierarki. For eksempel klesstørrelse. Vi har large og medium. Large er større enn medium, så vi kan organisere dette. Men de sier ikke noe om hvor mye større large er enn medium. Så vi kan ikke drive og tenke på dette som tall. Hvis vi har large, medium og small, 1, 2 og 3, er 1,5, vil 1,5 være representativt av avstand mellom, large og, nei, mellom small og medium? Det er vanskelig å si. Diskret er data som kan organiseres, har regulære avstander, men ingen mellompunkter. God analogi for dette er båter i en havn. Det kan være 4 båter i en havn, det kan være 2 båter i en havn. 2 båter er dobbelt så mye som 4, men du kan ikke ha 3,5 båter. Det gir ikke helt mening. Og det siste er da kontinuerlig. Regulære tall, hvor mye regner det, pris på en vare, vi har avstand, nullpunkter, kommaverdier, alt. Så nominell vil alltid være kategorisk. Kontinuerlig vil alltid da være vanlige tall. Ordinær og diskret derimot skaper litt problemer i forhold til hvordan vi representerer det, på grunn av denne informasjonsbiten med, for eksempel i ordinær, vi har størrelse. Nå, dere kommer til å skjønne senere når jeg viser hvordan man encoder dette, at hvis man behandler ordinær data som nominell, så mister man informasjon om relasjonen mellom disse her. Mens hvis man tar diskret og representerer som kontinuerlig, så legger man til informasjon. For da sier man at du kan ha 3,5 båter, for eksempel. Så man må finne måter å behandle disse dataene for å lett la seg representere på disse måtene, fordi det finnes veldig få måter å virkelig representere ordinære og diskret data i labeling. Det finnes enkelte, men det er veldig komplisert. Så man må prøve å finne ut, kan jeg bruke denne diskret som kontinuerlig? Kommer det til å påvirke dataen? Kan jeg ta ordinær som nominell? Er dette informasjonstappet kritisk? Er det viktig at jeg vet at det er large eller medium? Eller er det veldig viktig at jeg vet orden på dette her? Så la oss se litt nærmere på dette datasettet vårt. Hva er datatypen og dataegenskapene? Som vi ser her så har vi navnet på bilene. Det er jo da nominelt. Det er strings. Det er ingen orden. En Ferrari er ikke over en Hyundai. Med mindre du tenker på prisen og sånt, men det gjør vi ikke. Det er bare hva er det? En kategori. Pris derimot, det er en flytende kontinuerlig variabel. Det kan være 1, 2, 3, 4, 5, 1,1, 1,2. År har jeg valgt å tolke som diskret i denne casen. Det kan være veldig godt argumenteres for at den burde vært kontinuerlig. Varierer litt på hvordan man tolker 2012,2. Og engine, som vi også da ser, er her er markerten som diskret, det er feil, den skal være kontinuerlig. Og nå som vi nå har identifisert dette, så vet vi da hvilke verdier som skal være i hver kolonne. Og vi vet også hvilken dataegenskapen har, så da kan vi også begynne å resonere til hvordan vi skal kode dette her om. Men før jeg går inn og viser eksempler på hvordan vi prosesserer dette, så må vi diskutere hva med de verdiene vi mangler her. Som vi ser i new price, så er det null. Hva gjør vi med de? Så hva egentlig er nullverdier i maskinlæring og preprosessering? Det er verdier som mangler i dataen. Det kan være de kan være blank, de kan være representert med null innimellom, som er problematisk, fordi null kan jo også være en verdi. Det kan være en strek, not available, null ulike størrelser. Det vi først må gjøre er å sørge for at alle disse nullverdiene er representert på samme måte. Alle må være blank, alle må være null. Det må rett og slett være uniformt.
Det gjør at vi lett kan identifisere dette senere og ikke blande med at vi tror at vi har ryddet alle, men det viser at det er noe likevel. Ved nominell data så er det ikke det største problemet å kode om at det mangler data. Jeg kommer til å vise det senere. Men i kontinuerlige data er det et problem. Fordi hvis vi mangler data, det må være en verdi der. Men hvis vi sier null, så er jo null en verdi i seg selv. Det er ikke en fravær av verdi, det er en faktisk verdi. Og hvis vi sier, nei, hvis vi sier zero, mener jeg, så er det en fravær av verdi. Hvis vi sier null, skriver null, vel, da har vi et stringobjekt i en integer-kolonne. Det går heller ikke fint. Nå, den måten jeg valgte å løse det i dette datasettet, er å sette den til zero, men opprette en ny kolonne, en ny feature, som da er boolsk, null eller en. Og setter den som en hver gang nullen i originalkolonnen faktisk er en zero i originalkolonnen, faktisk er en null. Veldig forvirrende med null og null. Så hvis man har en rad som har veldig stor fravær av nullverdier, så kan man vurdere å droppe dette her. Men manglende verdi er også informasjon. Det er en grunn til at det mangler det. Er det på grunn av at det ikke var ført inn? Er det normalt at det ikke skal føres inn her? Man vet ikke alltid. Så man ser litt rundt. Så jeg vil så vidt gå innom det andre statistikk man gjør da. Man må ikke alltid fjerne verdier eller fjerne verdier som mangler. Man kan prøve å beregne hva de er. Dette kan gjøres veldig basic ved å bare ta snittverdien til en kolonne. Man kan gå og sette det som hver verdien der, eller den mest vanlige hver verdien. Du kan også gjøre det litt nærmere ved å prøve å finne andre rader som ligner på den raden du har, og tenke at vel, hvis den raden har, la oss si, 3,5 i pris, så setter vi denne her også til 3,5. Det finnes også mye mer komplekse metoder som PCA, eller Principal Component Analysis, og Single Value Decomposition, som endeligvis er statistiske metoder om maskinlæring, som dere brukes til å predikere og estimere disse verdiene. Men til syvende og sist blir det bare prediksjon og estimering. Man får ikke den faktiske verdien det burde ha vært. Dermed tilfører man fort en bias eller upresis informasjon ved å gjøre dette. Og det er ikke alltid det gjør datasettet bedre. Det kan være det gjør det verre. Det er veldig situasjonsbestemt, og man må ta en avgjørelse og teste om, hvis jeg estimerer disse verdiene, hjelper det dataen? Er dette korrekte estimater å hjelpe dette dataen? Eller tilfører jeg alt for mye støy, og at det er bedre at maskinen enten har en data å jobbe med, eller ikke har en data å jobbe med? Så la oss ta noen eksempler på hvordan jeg går gjennom disse her kolonnene. Vi begynner med bilnavn. Den er da nominell, så vi vet at vi må representere denne kategorisk, hvor det er ett alternativ. Nå, hvis vi prøver å finne hvor mange ulike forskjellige navn har vi dette datasettet. Vi har 3322 stykker av over 19000. Da har vi det som heter et kardinalitetsproblem. Vi har alt for mange alternativer i en kategori til at maskinlæring kan resonere. Hvis du tenker at hvorfor jeg sen tidligere mente at du kan ikke bruke ID. Vel, hvis alle har hver sin unike verdi, hvordan skal han finne hver sin unike kategori? Hvordan skal han drive og resonere? Han finner ikke noen andre som har liggende verdi. Ergo, vi må prøve å gruppere litt bedre. Så, ok. La oss prøve å kun ta de to første ordene. Da er vi inne i 279 kategorier. Vi har da produsenten og starten på et modellnummer. Men selv med denne kombinasjonen så er det fremdeles ganske mange kategorier som er bortimot unik. Vi ønsker å ha visst antall medlemmer per kategori. Ok. Så da la oss ta kun fokusere på produsent. Maruti, Hyundai, Mercedes og videre. Da har vi kun 42 unike produsenter. Når vi driver og koker dette ned, så får vi bedre data å jobbe med, men selvfølgelig, vi mister jo en del informasjon. Vi vet jo ikke lenger at vi har en Maruti Alto-standard, vi vet bare at vi har en Maruti. Men med kategorier så må man ha et visst antall medlemmer i hver gruppe for at man skal klare å sammenligne grupper og finne både variasjoner og likheter mellom rader.
Selvfølgelig, det finnes andre måter å representere dette på. Her kunne det vært nyttig å snakke med noen som kan biler, og kanskje vet en god måte å ordne dette på. Så la oss se videre på en annen type, den prisen han selger for, som da vil være en, som da datatypen vil være en float, og vi vet da at den da vil være kontinuerlig. Men vi har jo denne suffiksen og teksten, foreløpig alt dette her strings. Men pris på 1,2 høres veldig billig ut for en bil. Hva er suffiksen? Noen er markert med lakk, noen er markert med CR, og andre har ingen, er faktisk float og objekter, men de har ingen suffiks. Så gjorde litt googling og fant ut at dette er indisk tallformat. Lakk representerer 100 000, og CR representerer 10 millioner. Så har vi da et problem med at vi har ulike formater og ulike skalaer på dataen vår. Det er heller ikke greit, så vi må ta og standardisere alt dette til én skala. Så vi tar og fjerner alle stringsene, og vi normaliserer alle til skalaen. Vi gjør dette og vi finner ut at vi vil ha lakk som skalaen, for det er den som har flest verdier er i lakk. Så da tar vi bare og ganger C-verdier med 100, fordi lakk var 100 000, og alle udefinerte verdier ser vi er mindre enn 100 000, ergo de er mest sannsynlig bare ikke lagt på en konvertert om til lakk. Så vi tar og deler disse på 100 000. Så da har vi en hel kolonne med integers, med floats, i samme skala. Siste vi går gjennom er da denne her kolonnen hvor vi må splitte dataen. For her har vi har en string, som det sier new car, det sier on the road price, og vi har en range fra 7,11 til 7,0. Vi ønsker en flat struktur, så her må vi dele ting opp. Så det vi gjør her, vi begynner med, ok, vi har disse tallene, det representerer en ting. Så vi henter de ut, og tar i to nye kolonner, low og high, for dette er en ny prisestimat. Vi tar også for moro skyld å generere en snittverdi mellom disse her to. Så vi har lavest pris observert, høyest pris observert og snittpris. Men når vi tenker oss om, så er jo ikke det helt henholdsmessig med tre kolonner som har høy korrelasjon mellom seg. Hvis vi representerer samme dataen med tre ulike kolonner, så har vi jo et duplikatproblem. Og dermed så tar vi rett og slett og bare dropper høy og lav og beholder snittprisen. Når det gjelder new car og on road price, så gikk jeg gjennom datasettet og fant ut at det er egentlig det eneste som er oppført. Det er bare beskrivelse. Så vi tar og fjerner den helt og bare erstatter hele new price med average new price. Så da får vi gjennom og summerer opp alle resterende. Vi tar og alle datapunkter som ikke passer inn, enten fordi de er feilplassert, de er i feil 0 format, setter vi bare til 0. Og vi ender opp da med dette datasettet hvor hver kolonne er representert med enten kategorier som er ikke har et kardinalitetsproblem, det vil si det er ikke alt for mange kategorier med alt for få medlemmer. Prisen er nå en float. Og alt er organisert neat. Dette er noen punkter hvor, hvis du holder på med Watson i IBM Watsons eller Azure Auto, at du kan nå gi de datasetter. For den har problemer med å tolke typer. For hvis det er for eksempel strings i en kolonne som skal være integers, så sliter den med å behandle dette. Og den tar ikke automatisk å dele opp kolonner for deg. Så dette er det absolutte minimumet du må gjøre for å kunne bruke disse tjenestene. De resterende stegene vil disse teknologiene kunne håndtere, men når man har automatisering så kan det være at man gjør feil beslutninger. Men naturligvis, hvis du skal drive med maskinlæring i for eksempel Keras eller Scikit-learn, så kan man ikke ha det på denne måten. Her har vi tekstfelt. I maskinlæring er det kun snakk om tall. Så vi må videre behandle dette her. Så la oss gå på data transformation. Først jeg har lyst til å begynne med er da den nominelle dataen vår med kategorisk distribusjon. Vi hadde originalt løst kardinalitetsproblemet med at vi hadde alt for mange kategorier, men
hvis vi nå tar oss igjennom en gang til på nye distribusjoner, så ser vi at Hyundai har vi flere tusen av, mens Force, Ferrari og DC er det bare et par medlemmer av. Vi kan koke ned disse gruppene med 1-2 data. Det er alt for lite til at man kan resonere og dra sammenligninger på. Vi må koke dette ytterligere ned. Vi må også konvertere dette om. Så her tok jeg da og la til to nye kategorier, high and low. Basert på om produsenten er kjent for dyre biler, eller om han ikke er kjent for det. Faktisk så kunne jeg egentlig gjort dette på absolutt alt. Som sagt, det finnes 1001 måter å representere den samme originaldataen på en maskinlærende måte, basert på hvilken informasjon du ønsker å legge til eller trekke fra. Det er veldig viktig å se det. Det er aldri et fasitsvar. Det handler om å prøve å finne metoder og teknikker på å håndtere dataen for å representere dataen på. Så når vi da skal lage dette, så må vi kode om disse tekstene til et maskinlesbart forum. Den mest standardiserte måten er det som kalles one-hot encoding. Så la oss tenke denne kolonnen hvor vi har Ambassador og Audi, Bentley, BMW. I stedet for å ha en kolonne med masse rader som har disse tekstverdiene, så kan vi ha masse kolonner som sier, er dette en Ambassador-bil? Hvis ja, 1. Hvis ikke, 0. Og sånn gjør vi bort ved nedover alle sammen. Men vi har kun en ener, altså en verdi som representerer en, som representerer at dette er faktisk denne bilen i en av disse her. Så man da skjønner, hvis det er fraværet data, så har vi bare null på alle sammen. Så vi trenger ikke en egen kolonne eller en egen metode for å representere manglende data, fordi her, hvis det er manglende data, så bare mangler det. Så ja, ny kolonne med verdien 1, hvis raden har denne verdien i originalkolonnen, 0 hvis ikke. Og denne teknikken kommer jeg til å bruke på alle kategoriske og de diskrete verdier i dette datasettet. Den andre tingen vi må se nærmere på er outliers. Dette er da, outliers er ekstreme verdier som kan skape problemer for dataen. Denne type verdier er for eksempel data som ikke gir mening. La oss si du har en liter tank, og så har du registrert, vet du at denne kan maks inneholde 20 liter, men du har plutselig en verdi som sier at den inneholder 40 liter. Det gir ikke mening. Det kan være feilføring, feil transformering eller lignende. Denne dataen vekk, for hvis jeg ikke vil den begynne å resonere feil. Det kan også bare være verdier som er langt utenfor snittet. La oss si at vi har dette bruktbildatasettet, og plutselig er det et par annonser på en luksusbil og Lamborghini som er flere hundre millioner. Nei, så ikke flere hundre millioner, det er alt for dyrt, men flere millioner kroner. Når du har disse verdiene som ligger utenfor normalt, så vil du slite veldig med å predikere det, og du vil dra hele prediksjonen i feil retning. Vi begynner å stille spørsmålet, vil man ha det generalisert, hvor en er veldig flink på majoriteten av bilene, men majoriteten av bilene er noenlunde innenfor en viss range, eller vil man at det skal være veldig generell, at man skal kunne ta imot predikere på alle typer biler, men man vil være mye mer upresis, fordi svaret kan være fra 20-15 000 kroner fra en 1992 Corolla til flere millioner for en Lamborghini. Hvordan man, om man ønsker å outlære seg eller ikke, avhenger dermed av data som alt, eller av hva man ønsker å få til. Så man kan jo selvfølgelig alltid identifisere outlæres ved å bare visualisere data i en graf, sortere verdier fra høy og lav og se om det er noen som stikker seg voldsomt ut for snittet. Men det er kanskje greit. Tenk å gi dere en liten metode på hvordan dere kan gjøre dette litt mer organisert. Og det er da det som kalles standardisering. Hvor vi da, på hver kolonne med tallverdier, så konverterer vi verdien om til det som da er standard deviation-enheter. Og standard deviation er kort forklart avstand til snittverdien. Hvis vi ser på dette bildet her, så har vi den lengste baren på null. Det er her majoriteten av alle verdier som er i snittverdien er på null. De to mindre strekene over og under, vil si at 25% av 25% dataen ligger imellom disse, nei, 50% dataen ligger imellom disse to strekene. Så har vi alle disse punktene som går oppover. Til 5 standard deviation enheter, til 10, til 15 og helt opp til 40. Så
Som vi ser her, så har vi i hvert fall en verdi som er langt over absolutt alt annet. Og nå kommer ikke jeg i dag til å kunne ha muligheten til å gå inn på distribusjonen som er tett knyttet til dette her. Men hvis man har en normal Gaussian distribusjon, så kan man anta en cutoff på pluss minus 3 standard deviation. Hvor da sannsynligheten, som la vi si at sannsynligheten for å ha data utenfor dette her, er så minimal at vi ikke ønsker å predikere på det. La oss si at vi ønsker å predikere 99% av alle verdier som kommer inn. Vi ignorerer den ene prosenten for å øke treffsikkerheten vår på disse 99%. Så da tar vi alt over 3 standard deviations og fjerner dette. Men husk at dette er en iterativ prosess, for som vi ser på formelen, så tar en snittverdien til hele kolonnen. Så når du fjerner alt utenfor 3 standard deviation, så vil det på nytt komme verdier som er over 3 standard deviation. Så det er en iterativ prosess til man sier seg fornøyd med den dataen man har igjen. Vite også at man bør kanskje notere seg ned hvilke verdier man faktisk tar cut-off på. Fordi selv om dette er greit mens man driver og forsker rundt på hva som funker, så må man da i fremtiden når data kommer inn si at nei, denne verdien er alt for høy, vi har ikke mulighet til å predikere på den. Den andre tingen er normalisering, som er viktig i systemer som Keras og ved en del maskinlæringsalgoritmer. Grunnlaget for dette er at noen algoritmer fungerer på sånn måte hvor de blir veldig sensitive til ranges og skaler mellom ulike kolonner. Hva menes med dette? La oss si at vi har en kolonne som går fra 0 til 100 000. Vi har en annen som går fra kun 0 til 10. Nå, i realiteten så vil den 0 til 10, sånn som i dette teoretiske datasettet, ha veldig høy innvirkning på det vi prøver å predikere. Men mens den fra 0 til 100 000 egentlig ikke skal ha noe påvirkning. Men på grunn av at det er mye mer høyere variasjon i det stedet at 1000 til 2000 er et mye større hopp enn fra 1 til 2, så kan enkelte algoritmer bli litt overfokusert på at denne lange skalaen er mye mer innflytelsesrik enn det den egentlig er. Så det å normalisere alt mellom 0 og 1 hjelper flere algoritmer til å ikke bare få høyere resultat, men også få mer pålitelige resultat. Og hvis du kan drive med explainability og prøve å forklare hvilke features som påvirker dataen, så hjelper det veldig med at du ikke får tro at enkelte features faktisk påvirker dataen når den egentlig ikke gjør det. Men da den simple formelen med at verdien minus minimumsverdien og maksimumsverdien. Det er ikke nødvendig å normalisere prediktoren, altså den verdien du forsøker å predikere og det du da har som target data. Den kan være i hvilken skala du vil. Dette her er internt i maskinlæringsalgoritmen. Men hvis du vil, så kan du alltid gjøre det, men det vil gjøre det litt vanskelig for deg selv å tolke det. Så dette da, de teknikkene jeg har hatt tid til å diskutere i dag. For å gi et eksempel, dette da hvordan dette datasettet som vi begynte med endte opp med. Og vi har alle disse, hvis vi da ser på årsvårtallet som vi valgte å kode som nominell data, så har vi på en måte år 2010 på rad 3 så ser det markert 1, men den er ikke markert på noen av de andre årene. New pricen har da blitt normalisert, så den er da på mellom 0 og 1. Det samme er kilometer kjørt. I kilometer kjørt så var det en bil som rapporterte som hadde kjørt 4 millioner kilometer. Så første gang jeg forsøkte å normalisere dette, så ble majoriteten av verdiene lignende nær null. På grunn av denne ene helt ekstreme verdien. Mens nå er det litt mer, gir det litt mer mening. Du ser at det er ikke så stor ting oppe i 2 og 3. Så dette er sånn dataen det er opp med. Hvis man da nå, hvis jeg hadde fjernet radene, så har det vært nesten uleselig for oss å tolke hva dataen er. Men for maskinlæring så er dette peak performance. Det er det beste de vet. Vi kan også ta et eksempel. Jeg kjørte dette vasket datasettet gjennom Azure Auto AI, og vi kan se her at den klarer å predikere med en 16% feil margin. Som er relativt godt på et når vi ikke har så mange features i dette datasettet. Så man kan si
hvis en pris, hvis en bil hadde kostet originalt 100 000, så hadde han kanskje kunne sagt opp til 116 000, som er ganske innenfor. Men det vil også være viktig å presisere hva jeg ikke har rukket å diskutere i dag, som også er kritisk for preprosessering. Det er alternative encoding. Jeg har kun snakket om one-hot encoding. Det finnes andre måter å representere kategorisk på. Det finnes også enkelt, litt mer avanserte måter å faktisk representere ordinær og diskret variabler på en måte som beholder informasjonen deres. Visualisering. Alle disse teknikkene for å visualisere distribusjon, spredning i dataen for å få med litt forståelse om alt ser fint ut. Som jeg ikke har fått diskutert i dag, fordi jeg har ikke hatt tid til å diskutere faktisk distribusjon. Som er veldig noe som påvirker maskinlæringsalgoritmer enormt, og egentlig en av de viktigste bitene, men som krever litt mer avansert statistisk forståelse og en god del timer å forklare. Men noter dere at distribusjon er en av faktorene som er en bit av preprosessering, som påvirker kvaliteten av resultatene signifikant. Og selvfølgelig de 1001 unntakene som er på grunn av at det finnes så mange ulike algoritmer, og hva man bør gjøre avhenger alltid av dataen. Men med disse generelle reglene så skal dere kunne komme godt på vei. Så for å oppsummere opp, da så har vi gått gjennom hva man bør tenke på når man må plukke ut data. Hvordan man rengjør data for å gjøre dette klart en auto-AI, eller bare grunnleggende få litt oversikt. Hvordan man identifiserer datatyper og hva disse ulike egenskapene med dataene som avgjør hvordan man koder disse om, og hva man må tenke på om hvordan man skal representere dette, og om det finnes andre måter å representere dataen på. Hvordan vi koder dette om til maskinlærevennlig format ved one-hot encoding av kategoriske variabler eller nominale variabler. Hvordan vi fjerner outliers, hvordan vi normaliserer dette her til mellom 0 og 1. Jeg vil gjerne si takk til meg. Denne presentasjonen og Excel-arket, hvor jeg da har gått gjennom hvert av disse stegene, så dere kan få sett hvordan dataen har formet seg, kommer til å være tilgjengelig i linken. Tusen takk for meg.